En liten high five og kanskje litt lykke til på veien fra hunden Kompis. Men lørdag er det denne karen som er mer i fokus hos Malene Berdalen. Treårige Brennende Banker skal ut i DNTs høstfinale. Det er klart man er jo litt sånn ekstra spent på et så stort løp. Og hesten har liksom, han har ikke fått den uttellingen som han egentlig kanskje har fortjent. Vi var jo litt uheldige. Han skulle jo debutere på Jarlsberg helga, og da ødela han seg i luftegården og fikk en måned tilbake inn. Så oppkjøringen til kriteriet ble liksom ikke sånn som jeg hadde håpet på og ønsket. Så sesongen har liksom, han har hatt litt stang ut da. Litt stang ut med blant annet en uheldig skade i luftegården i forkant av kriteriet som han ikke kvalifiserte seg til. Det store målet litt lenger frem er derby neste år. Man legger jo alltid mål med sånne hester, så man jobber jo mot de større oppgavene senere. Så det er klart målet med Brennende Banker, det er jo å stå i derbyfinalen. Men for Malene, som startet opp som travtrener for drøye 2 år siden, er ikke nødvendigvis mest opptatt av de store løpene. Jeg fikk jo inn Ramos Boy. Han hadde vel en dom på seg at han hadde 50-50 sjanse for å komme tilbake i løpsbanen, og vi brukte et år på han, og han kom tilbake når han vant. Da han ikke vinner på 3 år. Så det er klart, sånne ting det betyr ekstra mye. Det er det som driver meg egentlig. Så det er ikke de store overskriftene som jeg jakter liksom. Men lørdag kan det bli litt overskrift. Ja, det er lov å håpe da. For nå begynner det å fungere for Brennende Banker. Han er en kul type. Han er brumlete når han skal ut i luftegården. Og han har liksom vokst til å bli en mann, så han har jo blitt litt hingst da. Og jo eldre han har blitt, og jo mer han har blitt trent og sånn, så det er klart han skjønner jo mer og mer han også, at han er en gutt da. Så de gangene vi har kommet hjem fra travkjøring, og vi har vinn i løpet og sånn, så er han helt konge. Da, når vi leier han inn stallgangen sånn, så går han nesten ikke i bakken engang. Da er han helt oppi der. Så, jeg tror han skjønner mer enn hva vi tenker at han skjønner. Mm. Hva bor i han på sikt da? Jeg tror det kan bli en ganske komplett hest. Jeg tror vi kan få mye glede av den høsten, hvis han holder seg hel og frisk. Liksom. For han har egentlig alt som skal til for å bli en god høst. Da. Derfor sniker det seg inn en viss optimisme foran lørdagens oppgave, til tross for at Brennende Banker er mindre betrodd hos spillerne. Det er klart at det står jo fryktelig gode hester på 40 meter der, så man skal jo ikke kimse av de. De har jo vist at de kan gå en 5-6-20 tid, så det er klart, da må jo strekhestene gå en 7-8-20 år for å holde de unna. Så, men det er klart, de har jo vinnet fra strek før i DNTs høstfinale, så ingenting er jo umulig. Uansett resultat, det blir en spesiell følelse lørdag, for Brennende Banker er nemlig den første hesten Malene har ropt inn på auksjon. Det er klart, det betyr jo ganske mye. Du har kjøpt inn en ung hest på auksjon, du har formann selv og trent den hele veien, og nå skal han ut i et ganske stort løp, så det er klart, det kribler jo litt ekstra.